Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale-video. Jeg tester dekk, og i dag tester dekket til Ibo Plays. Han ønsker at jeg skal bruke barberer, minipekka, villsvinrytter, musketer, spydnisser, ildkule, piler og vakyr. Og han er i Arena 8 og synes dette dekket er bra hvis man greier å spille det rett og hashtag tommel opp. La oss egentlig bare starte kampen, så ser vi hvordan det her går. Ok, vi begynner med lykke til. Vi har fått litt, ja, musketerer, vakyr og minipekka piler. Så jeg vet, jeg er litt usikker hva vi skal starte med. Nei, han kjører med en kjempe. Ok. Så vi sa, og bomber. Ok. Der vil jeg, og heks. Så lenge jeg får ned den der tidsnok, så er jeg fornøyd. Det gjorde vi. Får vi ned... Nei, hvorfor gikk den sånn? Det var ikke det jeg ville. Men det er greit. Ikke spør meg hvorfor... Nå får jeg veldig mye damage på høyre tårn, og det er ikke så veldig bra. Jeg vet ikke hvorfor den gikk den veien, sikkert fordi jeg plasserte den feil. Han fikk en kjempe til. Så han kommer sikkert til å kjøre samme regle. Bomber og sånt. Jeg tenker at vi bare timer riktig den. Sånn. Den går regelvis ned kjapt. Forhåpentligvis, yes. Da kjører vi bare vilsvin rytter på venstre side, mens vi tar ned hans musketer. Skal vi se. Der kom så klart hans heks. Da har vi vår vakyr. Skal vi se om vi klarer å få mer damage der, baby dragon. Babydragon er sterke saker. Kommer han sikkert ut med kjempe nå snart. Han pleier alltid å bruke kjempe. Der kom kjempene. Skal vi se, med bomber. Skal vi se om vi klarer å time den riktig igjen. Sånn. Kom igjen, vi må få den å ta ned heksen, for heksen er ekkel. Vi kjører vilsvinrytter på venstre side. Valkyr på høyre. Nå fikk vi venstre tårn. Forhåpentligvis, yes. Veldig bra. Veldig, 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 veldig bra. Vi kan egentlig bare kjøre sånn. Så det gjorde vi greit. Han fokuserte veldig mye på høyre side, og det gjorde at jeg hadde en sjanse på venstre side, så det er positivt det. Første runde, perfect, eller ikke perfect, jeg hadde kanskje litt flaks. Vi fikk gullkiste. Ok, da får vi prøve nytt dekk det, så da er jeg snart tilbake. Ok, jeg er tilbake. Neste dekk jeg skal teste ut kommer fra... Yes, da er jeg tilbake igjen, og neste dekk jeg skal teste kommer fra Philip Flaby. Og han ønsker at jeg skal bruke, altså, vilsvinrytter. Han ønsker jeg skal bruke lakkerer, minipeka, piler, ildkule, nisser, vakyr og spydnisser. Og han har også spilt 4 kamper med den, og vunnet 6 level, og alle kjemper mot er level 7-8. Så, ja, skal vi teste ut dette her da. Dette blir spennende. Ok, vi begynner med lykke til. Ok, vilsvinrytter. Skal vi se hva han gjør. Ok, han kjører en slik en. Der kommer så klart hans heks. Skal vi se, timer vi den med ildkule. Kaboom.
Han kjører nissehytte, se. Ok, nissehytte. Mine pekka kommer der. Så da kjører vi bare egentlig greit vår... Ah, nå tok han den der. Han kom med piler. Nissehytte er irriterende fordi han spåner opp sånne nisser. Hvorfor gjorde han det? Bare for å få bort min pekka, greit. Vi kjører Bakir. Sparer vi litt opp poeng. Tenkte jeg bare å få bort nissehytten. Sånn jeg klarer. Der kom heksen. Skal vi se. Hvordan gjør vi dette her på en bra måte, tenker jeg. Tenker at vi gjør slik. Da kan heksen tenke litt på de der. Da fikk jeg varsel. Sånn er det. Vi får damage. Han har fortsatt satt ut nissehytter. Der kommer barberer-hytten. Å, dette her blir vonde greier. Han har spawning-dekk. Det vil si at jeg skal prøve å rushe på høyre side, mens passe på at han har veldig mye på venstre side nå, så det kan være at det her blir veldig vondt. Skal vi se. Kommer nissetønner for hans del. Skal vi se. Nå må jeg bare tenke litt her, fordi han kommer med ganske mye ting. Han tok bort alt jeg hadde. Der kommer han, ja. Jeg må ta bort noen hytter her, fordi ellers så kommer det til det her å bli veldig ekstremt hardt, da. Slik. Han, som dere ser, han har spawning-dekk som bare det. Skal vi se. Jeg må bare tenke her. Kjøre på alt jeg kan. Skal vi se, hvis vi tar bort den. Ja, nå tar jeg ned hans, tar med min tårn. Han er alt for mye der. Det er spawning deck her, det. Spawning deck er, han er overlegen, sånn er det. Noen folk er overlegne, at når du spiller med, skal vi si, spawning deck. Det er det sånn ting at når du har spawning deck, så er det veldig vanskelig å fokusere. Men, sånn er det. Kan ikke alltid gjøre det bra. Uansett, hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her. Heiler, hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk jeg kan teste ut. Tips og triks. Og har du ikke abonnert, så kan du gjøre det. Fordi da kan du bli en del av linselyser. Og så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.